Ok, kom igjen nå, ikke bare stå der nå da. Oi, nå. Da er jeg på gartneriet og skal finne juletreet mitt. En elg! Hvis du møter en elg, så tar du to fingre opp i nesen på den, og vrir rundt, så blir den paralysert, så bare sleng den på ryggen, så tar du kniven og skjær det opp vognen. Julekongen, skogskongen. Det har vært litt sånn tabulagt å ha kunstig trær, men nå er på en måte det gått litt over. Jeg selv er personlig veldig glad i å ha det ordentlige treet jeg har, i hvert fall i min stue. Mens jeg har et kunstig hvitt i spisestunden min som jeg skal ha på etter hvert. Men her er det et flotte trær. Noe av problemet med disse her er at det blir så mange grener at det nesten ser litt for symmetrisk ut. Og det med trær er at det perfekt er faktisk ikke perfekt. Selv om jeg har også podet mitt tre, så blir det ikke det der helt symmetriske. Her er det tre som på en måte ikke har så mange grener. Kanskje litt grått, men det er også veldig koselig tre da. Hvis man først skal ha kunstig. Noe av problemet med ordentlige juletrær er at de har med seg en del krypdyr, og folk får panikk, spesielt kvinner med edderkopper og så videre. Det er jo litt ekkelt, kanskje. Fordelen med disse trærne her er at det faktisk er lys på grenene. Vel er det disse nye LED-lysene som har kommet, og de har også sånn litt mer lys. De går ofte over en litt sånn gul-grønnskjær nesten, og er skarpere enn normalt, men det er også fremtiden. Så får vi se om Asia klarer å produsere det slik at man kan dimme dem, for det hadde vært en fordel. Her har man et tre som har litt den amerikanske fasongen. Det er det at det starter opp og går litt ut fra toppen. Det er ikke alltid vi nordmenn holdt på å sette like mye pris på. Her har man en litt mer sånn skandinavisk fasong, at det er litt smalere i toppen. Og jeg tror at det appellerer en god del til oss her hjemme. Her er det også masse flotte trær. Jeg skal selv også ha et hvitt tre i min spisestue etter hvert, og det er jo utrolig dekorativt med sølvpynt. Det har også vært år det har vært inn med sort. Noen gjør det fremdeles, så det er ganske morsomt. Det har ulike temaer på de forskjellige trærne, det gir en veldig fin effekt. Her er det et gulltre. Jeg må innrømme at jeg har et i kjelleren selv, jeg ikke har brukt den da. Det må jo bli litt sånn, hvis man skal ha et gulltre, så vil jeg ha et grønt. Har man flere ulike steder, så får du ikke gå for et gull. Du kan pynte med sølv eller hvitt. Kjempemorsomt. I dette tipset trenger jeg i utgangspunktet noen glansbilder eller egne tegninger. Jeg skal gjøre de tredimensjonale så godt det går med bomull, papp og lim. Og litt hyssing. Ta litt lim på baksiden av glansbildet og klipp av disse hvite som sitter fast. Det er ikke noe møtt små. Tar man lim på baksiden. Så drar man limet helt ut med fingeren fra. Så putter man bomull på midten. Før man klemmer ned på pappen, så tar man den feste hyssingen bak, som stikker opp, og klemmer den ned med tråden. Når den er tørket, så klipper man den bare ut. Så bare klipper man etter kantene. Når den kommer på toppen, så unngår jeg snoren. Tar den frem, klipper bak. Litt lim nederst, og lukker den. Da er det neste ferdig. Jeg tar litt lim på baksiden, og lager et mønster som jeg drysser glitter på. Da har jeg tatt et glitter bak, og lavet en liten stjerne som jeg drysser glitter på. Her har man noen eksempler på noen glansbilder, noen engler. Og her har jeg noen eksempler på noen som jeg har tegnet selv. Drømmen min er jo å ha juletre som skal gå rundt, og her er problemet løst. Muligheten er der. Kan jeg spørre om en ting? Den foten der som går rundt. Der, ja. Ok, så der kan man, kan jeg få til å ta og dra den ut? Ja, det er bra. Bare skjønne, nemlig. Hva tåler den av vekt? Jeg vet at jeg skal ha det en gang. Bare hører man, for denne foten er helt fantastisk. Den tåler 100 kilo. Tåler 100 kilo? Jeg veier bare 90. Kan jeg stå på den? Ja, vi kan jo prøve. Ja. Ah!
herregud. Det er kanskje like greit at juletreet får stå der i fred. Dette er jo skikkelig Snekker Andersen, da. Det er kjempeminner, så... Julenek er superkoselig å ha utenfor, på en stang eller bunnet i et tre eller noe sånt. Det er kjempekoselig. Kommer det fugler og spiser av det. Og kuler. Og hester. Kjempehyggelig. Saken er, om du så bor på en hybel, en ettroms eller hva det nå enn skal være, så er du ikke unnskyld. Jul kan du ha uansett. Se her. Bitte små nydelige trær. Kjempekoselig. Veldig fine. Her med lys på. Et lite kunstig juletre. Jeg er veldig tidlig ute, så det har ikke kommet så mye trær enda. Og her er det mye edelgran. Ulempen med edelgran synes jeg at den kan være litt glissen. Men den har kraftige grener og tåler mye mer vekt på pynten. Når det kommer til grantrær, så er jo de også mye mer tette. Men der har du også problemer med at de ikke tåler... All den pynten jeg har, for jeg har jo 1200 ting på mitt tre, det vil jo hele treet bare sige sammen, så jeg er avhengig av å bruke fiskesnår mellom grenene. Dette er jo eldgrenen. Gråere grenene, veldig fin, ikke så tett, litt glisten i toppen, men også veldig fin og frodig og bred, ikke minst, nede. Jeg ønsker jo den der enda grønnere fargen da, på mitt tre, derfor så går jeg vel for gran. Her er det to trær som, ja, de var faktisk litt små. Jeg tror jeg må se etter noe som er litt høyere. Jeg er så tidlig ute, det er vanskelig å finne noe. Her har jeg faktisk funnet et tre som er veldig fint og tett, og jeg skal jo pode så det blir perfekt uansett med grener der det mangler. Men jeg tror kanskje at det blir litt lite når jeg kutter av stammen nederst. Nei, jeg får se litt til. Ok, kom igjen nå, ikke bare stå der nede. Oi, gosh. Her, jeg lurer faktisk på om jeg har funnet treet. Dette her er jo ganske stort da. Men du må jo podes da, for det mangler litt grener og sånn. Åh, det der er alt for lite. Jeg tror dette her blir bra, ja. Det må dreteres en del. Og så må jeg stusse det litt øverst og litt nederst. Den kan ta bort en halv meter, i hvert fall. Ja, kjempeflott. Du, tusen takk. Det er helt perfekt. Oi, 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 stakkars. Det jeg gjør med mitt tre er at jeg kapper av de grenene som er mot veggen. Og de bruker jeg og borrer da hull i stammen oppover og spikker det litt og stikker de inn. Det er jo pode treet, så treet blir på en måte perfekt. Så dresserer jeg hele treet så det får litt sånn skarp fasong. Så blir det tilsynelatende nesten som et kunstig tre, men ikke så symmetrisk. Og det synes jeg heller ikke at det behøver å være. Nå sager jeg av de grenene som er på baksiden av treet, som kommer mot veggen. Så setter jeg inn de grenene der det trengs. Da finner jeg de stedene jeg synes treet mangler grener, så borrer jeg et hull. Nå vil jeg ha den grenen her inn i det hullet, og nå slapper jeg å spikke, fordi den passer faktisk akkurat inn i det hullet. Nå trekker den vann som de andre grenene. Denne grenen her må jeg spikke litt grenene. Så fester jeg den i hullet. Nå ser det ut som den grenen har vært der hele tiden, og nå trekker den vann. Her så har jeg samlet en del ting som er fra min mormors gamle pynt. Det ble jo faktisk fin, da! Herregud! Ja, du ble fin!